Ja, velkommen tilbake til en helt ny video, folkens. Håper dere har det fint. Tusen, tusen takk for 25 000 abonnenter. Altså, støtten i det siste og visningene og alt har bare vært helt konge i det siste. Så fortsett sånn. Vi skal mate ut og pumpe ut content så mye som det er mulig. Så lenge det skjer ting og vi kan få legge ut ting. For det er viktig for meg at jeg ikke legger ut bare masse piss. Selv om jeg legger vel allerede ut ganske mye piss. Men jeg håper hvertfall dere liker piss jeg legger ut da. Det jeg også skal si, du går videre nå i videoen. Ta og gjør meg en tjeneste. Følg meg på Snap. Ja, følg meg på Snapchat, folkens. Brukernavnet er jo på skjermen her. Det er Alexander Ona B. Jeg tror i hvert fall det er det som jeg bruker navnet. Søk meg opp, følg meg der, for der legger jeg ut mye behind the scenes og bare random piss. Som for eksempel hvor mye penger jeg bruker på bensin i uken. Hvor mye bil koster å ha meg, ting jeg gjør med bilen før jeg legger ut på YouTube. Det er bare masse behind the scenes før det kommer på YouTube og andre gøye ting i livet. Så ta og følg meg der, det setter jeg pris på. Annet enn det, velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så skjer det litt av hvert. Vi skal ha enda en salgsannonse på en bil, så det blir kult. I dag er det en TT RS, en Audi TT RS, i en feita blå farge. Så det gleder jeg meg til. Hva mer som skjer, det er jeg litt usikker på. Dere får egentlig bare følge med, se hva som skjer, og så skal jeg slutte å sitte her og mase en idiot. Husk å abonner, 30 000 abonnenter før vi vet ordet av det. For det er mange her som ser videoen uten å abonnere, det koster dere ingenting. La oss hitte 30 000, det må jo være målet. 2024, 30 000, det må vi klare. Trykk opp på like-knappen. La oss prøve 1000 likes på denne videoen, why not, det klarer vi. Så kos dere videre, folkens, yes. Ja, velkommen tilbake. Jeg vet ikke om dette er en ny video, eller om det er bare en ny dag. Det er litt mye forskjellige greier som skjer om dagen, så det er liksom sånn vanskelig å ha en ny video, eller om det er en ny dag, eller hva det skal. Oi, nå blir det lyst. Jeg skal i hvert fall til et bilpleiefirma nå, snakke litt med de angående polering og coating av bilen min. Så vi får egentlig bare se hvordan det går. Så ja, vi snakkes egentlig bare etter det, eller når jeg er der borte. Jeg må kjøre et lite stykke nå, og så er jeg der. Jeg må kjøre ca. 20 minutter. Men, ja. Holy shit. Snakkes. Alle bak meg. Left in dust. Left in the mirror. Starter opp driten min igjen her. Nei, nå er vi inne hos Kokstad bilpleie, og vi har fått snakket litt med han karen her. Utrolig rå kar faktisk. Så det var hyggelig å få preke litt med han. Så vi får se. Vi skal ta oss og snakke litt med han nå før neste uke. Og så skal vi få ordnet en liten polering og noe coating på bilen. Og så skal vi få vist dere det lokale de bruker her på Kokstad her hos han da. Fytti grisene, jeg har aldri sett et så rått bilpleiested i mitt liv. De har heis til biler og til andre etasje der de står oppe og coater. Det er det så mye, det er skikkelig greier liksom. Så her er det er prima da, for å si det på den måten. Men i hvert fall, nå skal jeg ture hjemover, så vi får egentlig bare ta det derfra. Så stay tuned, folkens. Rygge meg ut derfra. Thomas selv klarer ikke å snu bilen sin. Nå er det solnedgang her, og ja, det blir mørkt nå straks. Men vi skal ta oss og skal se om jeg kan få filmet noe kult her før sollyset går helt ned. Så det er planen. Håvard kommer til meg etterpå, han er kompisen min fra Stoad, som dere har sett før på kanalen. Så ja, det blir koselig, men nå skal jeg bare peise ned til industriområdet på Strømme, altså på Sotra her, og så fyre i gang noen videoer hvis vi klarer, så ja. Get ready, guys, because this is gonna be sick. Yeah.
Her sto gjengen. Fryser du? Kall som fa... Ja, wow, wow, banner du på min familievennlige kanal? Slå sammen her stativet mitt, og så må vi sette alt i lås her. Her står vi på en fredag, det er minus 10 grader nesten ute, og her står vi med bilene våre og tror vi er noe. Leker, håper dere likte klippene jeg fyrte på skjermen nå. Hvis det ikke så sliter dere. Skal vi? Skal vi montere space her? Ja, vi kan gjøre det. Ja, så nå har Thomas talt, vi skal montere space her. Jeg skal bare bort og studere bilen litt. Rå den da. Nei, vi skal ikke opp til meg da. Let's go. Nå går vi. Ja, nå går vi. Vi er kjørt. Let's go. Jeg vet ikke om dere fikk dere med dere. Vi skal montere spacer. Jeg har fått boltene mine som jeg ventet på, så nå skal vi... Prøve å montere spacer. Let's go! Ok. Her har vi da før. Før spacer. Frem og bak. Og gjemmer oss litt her. Så har vi montert på andre siden nå. Skal vi se. Her har vi da spacer. Så den er så bra som du får det, og bak, så bra som du får det, spacer. Der ser vi han, da har vi en 10 mm spacer der også. Klinker på hjulet her nå. Videre, kom, kom. Ja da, fortsett, fortsett. Litt til. Helvete! God damn! Du klatrer deg ut, du nå. Skal ikke være lett. Nei, svært det der. Hvem som kom? Er det Håvard? Oi! Oi! Håvard is back, ladies and gentlemen. Nå må vi ta og starte deg igjen her. Våkte det? Så jævlig hård. Jeg kommer ut, folkens. Let's go. Yeah. Ja. Kjør nå. Alex. Alex. Så mange. Jeg kjører GT'en, og jeg hadde flekket han! Jeg k***er deg, jo! Jeg ble tatt av en E-tron GT! Jeg ble dønn tatt av en E-tron GT, men de er raske da, så det er fair, det er fair. Men han tok meg så vidt da, eller han dro ut fra meg. Men jeg slapp jo gassen da, fordi jeg kjørte opp til fartsgrensen, og så valgte jeg å gi meg da, fordi jeg synes det er uansvarlig å fortsette. Jeg så jo han i E-tron GT, han fortsatte jo full pup, sant? Nå roer jeg meg, for å si det sånn. Jeg blir stresset da jeg kommer. Er det mann selv? Satan! Porsche-gutten! Er det Porsche? Ja. Tar ikke du bedre vare på bilen dine? Bruker den hver dag. Det er flaut. Det er Thomas sin. Nå var den og blir litt skitten da, men. Det er spotten. Jekos! Gromt, eller? Ja, døft. Døft. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on a jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I'll send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. En ting vi må begynne dagen med uansett nå, det er å få start på denne forbanna E46 med. Den er død. Den er død, skjønner du? Den er død. Der står han og råtner. Den er død. Den er død!
skulle begynne noe, jeg, så takk. Jeg har fått 16 i livet. Forbannet nice. Nå skal vi montere noen lys. De fleste har hørt om disse lysene her. Men vi har fått skaffet fra Autodude noen heksagonlys. Som blir så forbannet kult. Jeg gleder meg. Til dere som ikke vet hva heksagonlys er, jeg tar bildet opp på skjermen her. Så da har vi med oss ingen andre enn... Eller? Han idioten her har vi fått med oss. Ja. Men vi skal montere heksagonlys. Jeg har i hvert fall allerede bygget denne seksjonen her. Jonas har begynt her nå, men vi tenkte å begynne med midten. Altså, midterste delen, og så få hengt den opp først, og så bygge ut på resten. Det blir sikkert lettest. Hvis du lurer på hvor jeg får tak i disse lysene her, så er det Autodude. Jeg legger en link på toppen av beskrivelsen nede. Du kan kjøpe forskjellige størrelser. Jeg valgte jo den som på en måte dekket sånn halve garasjen. Dere kan se nå når jeg er ferdig med hvor mye det dekker, men jeg satser på at det dekker nok i hvert fall at det lyser opp bilen min. Så det blir kul. Ok, nå skrur vi lysene av om 3, 2, 1. Ok, vent litt nå. To sek! Fordi så ser jeg meg. Jeg er her fortsatt. Jeg må koble i greiene nå. Ok, la det bli lys. Ikke sikring nå. Ok. Nå ser dere meg sikkert så vidt her, men... Det er nå dagen etterpå. Fikk faktisk til det der lyset som vi holdt på med. Vi måtte gå gjennom hver eneste en av lysrørene, for feil så ikke hvilken, så var det bare en. Så enten jeg hadde klart å ødelagt eller så kom ødelagt, men mest sannsynlig så han hadde bare fått sin liten smell. Så den ene lysrøret var på en måte korrupt eller dårlig. Ikke korrupt, men dårlig da. Så det gjorde at resten ikke ville funke heller. Men jeg kan vise nå. Nå ble det brått litt lysere igjen, ja. Vi tar ned garasjeporten, så kan vi se 100% hvordan det ser ut. Oi, nå blir det bare lyser og lyser her. Men ja, gjør dere klar. Holy, det lyser. Ja, det lyser greit for å si det sånn. Det er mye lys. Så ja, bare veldig kjipt at bilen min er drittskitten. Fordi, ja, man får vasket, altså nå på vinteren så får man vasket på selvvasker og så videre. Annet enn det så får man ikke vasket hjemme, så jeg får liksom ikke parkert den rein når jeg har vært og brukt den. Jeg skal koble opp ledningen sånn at det ikke henger sånn, og jeg skal rydde garasjen en av dagene nå. Men ledningen skal da kobles rett på en bryter, nå er dette bare så midlertidig. Men jeg har ikke kobles rett i veggen nå for de som eventuelt har det muligheten for det. Men for å gjøre det cleanest mulig, så skal vi resten koble den. Her borten ifra, og på boksen sammen med andre lysene, har to brytere da. En til lyset, og en til det andre lyset. Men ja, sånn ser det ut. Det ser helt rått ut. Men jeg kan vise dere da. Her skal det da egentlig også være en lysbjelke da, eller hva du vil kalle det. Men det er jo den som da er ødelagt. Så den ligger her. Så som dere kan se her. Jeg vet ikke om jeg ser inn i det, men der er det svidd, skulle jeg si. Så den her er gone. Fordi ja, den har vært dårlig. Så vi har allerede fått tilsatt en ny av de da, så den skal jeg montere med en gang den kommer. Så er det veldig lett å bare koble den på her, eller hvis jeg vil utvide, så kan jeg utvide utover her. Må bare bytte den koblingen på hjørnet da, for å få ut flere, rett og slett. Hvis dere ønsker dette her lyset selv, eller kjøper større pakker, litt mindre pakker, whatever, så har de kjøpt hos Autodude. Linken er nede i beskrivelsen. Trykker du rett på linken på toppen av beskrivelsen på videoen, så kommer du inn med ferdig rabattkode alt, så du slipper å skrive noe inn. Hvis det ikke er, så er rabattkoden SOTRA-GUTTEN22, så bare til å bruke den. Så ja, tusen takk til Autodude. Det var et utrolig kult produkt. Jeg gleder meg til å få bilen min coated og polert hele pakken, og at det blir sommer og vår, så den kan stå her inne, clean garasje og se ren ut. Men ja, husk folkens, følg meg på Snapchat. I dag så hadde vi en litt spennstig historie med liten svindel på Finn. Nei, ikke svindel, men der jeg ble litt sånn skammet på en monitor jeg kjøpte på Finn, så jeg hadde full historie på det på Snapchat-brukeren min der. Så før dere gjør noe annet, følg meg på Snap. Alexander Ona B. Så snakkes vi i neste video, folkens. Ha en fin kveld/dag videre. Når enn du ser dette. Peace out, motherfuckers.